Høres ut som regn igjen. Se der oppe. Det er et rør, og det ser ut som det suger alt regnet ut av skyene. Hvis vi følger røret, kan vi finne ut hvor alt regnet blir av. Det er jo langt. Det vil ta en evighet. Det er synd dere ikke bare kan rulle dit på den store osten. Den har mange hull i seg. Men vi kan da det. Vi må bare få den til å bevege seg. Vi gir den til Willy senere. Høres ut som en plan. Lykke til. Vi får ikke gjort noe før Dolly er tilbake. Det er sant, og hun har vært borte en stund. Håper alt gikk bra. Løype! Det gikk ikke bra! De kommer rett mot oss! Fort, vi hopper inn i osten! Vanningssystemet jeg har lagd, det gjør virkelig susen! Hallo, Willy! Vi lette etter deg, for vi lurer på om du vet hvor alt regnvannet blir da. Og jeg tror at vi har svaret her. Ja, jeg har tatt alt regnet og bruker det til å vanne mesterverket mitt. Det er den største jeg har dyrket. Gosh, det er litt av en løk du har. Og i dag så skal jeg høsten og lage meg selv en diger gryte med nydelig løksuppe. Det høres herlig ut, Willy, men å ta bort alt regnet har skapt store problemer nede i Majestica. Hva slags problemer? Uten regn går alle sammen tom for vann. Og det ante jeg ikke noe om. Det er jo fryktelig synd. Du gjorde det ikke med vilje, Willy, men du må huske på at ting du gjør kan skape uventede overraskelser, som kan være veldig dårlig for andre. Som da paraflaksen min tømte vann over alle sammen. Jeg burde jo forstått at alle sammen trenger regn før jeg tok alt sammen for å lage en gryte med suppe. Jeg skulle ønske det var en måte jeg kunne gjøre det godt igjen for alle der nede. Kanskje det er det? Jeg skal dele på alt regnet og på løksuppa. Kom og forsyn dere alle sammen. God og varm løksuppe med vennlig hilsen kjempen Willy. Ikke glem den hullete sveitserosten! Den suppa lukter godt! Det var snilt av Willy å dele suppa si med landsbyfolket! Det var det! Det er en uventet overraskelse som faktisk endte så bra! Det er sant, Mimi! Ingenting kan ødelegge en perfekt feiring som det her! Ser ut som du kanskje snakket litt for tidlig, Mikke! Jeg har en dobbelt paraply, og denne gangen ingen uventede overraskelser. Jeg er glad det regner i Majestica. Det betyr at alt sammen er som det skal være. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se flere av dine favorittserier.